Det var fantastisk morsomt. Nå møter hun et sterkt felt, men hun har den største heiagjengen på tribunen. Det er det i hvert fall ingen tvil om. Og da tar hun tett på vei ut her. Går offensivt ut, men vi har altså sterke svenske løpere her. Anna Öberg sjokkerte vel nesten skiskytterverden med å ta gullet på normalprogrammet i OL. Ja, for et idrettsunder. Det var at svenskene skulle være så sterke i OL. Med både stafettgull på menn, gull til Anna Öberg, sølv til Sebastian Samuelsson og sølv også til stafettjentene. Og de er jo med her da, med Hanna Öberg, start nummer 6, Linn Persson er start nummer 8, Anna Magnusson start nummer 11 og Mona Brorsson start nummer 12. Litt spesiell oppladning, kanskje særlig for Magnusson, som er samboer med Peppe Femling, ja. Som fikk denne skrekkskaden i går, men det skal gå bra med han, og Magnusson er med i feltet her da, med start nummer 11. Aldri, du var inne på det. De to beste i verdenscupen sammenlagt denne vinteren. Da. Kajsa Mäkäräinen og Anastasia Kuzmina. Begge til start her, og for en avslutning det var på forrige vinters verdenscupsesong. Ja, det var vel sånn at Kuzmina ledet ut fra siste skyting på den siste konkurransen, den fellesstarten i Tjumen. Men Mäkäräinen var sterkere på siste runden og sanket nok poeng til å vinne sammen. Hadde en prat med Kuzmina her før start, var grunnen til veldig tett å løpe her, og ikke noe glad i å gå på rulleski, så det var kanskje derfor å legge seg i spiss, og var engstig for det å gå i felt her da, så hun hadde litt angst for dette løpet her. Han setter ikke opp så veldig stor fart på flaten her, eller? Her er Magnusson, som kjørte gjennom svingen litt bak i feltet da. Løypa, den er ganske flat og lett, Ola, men så var det dette med skytinga. Hvordan ser det ut der? Jo, her er det fine forhold. Det er litt av vinden som kommer rett bakifra, men akkurat nå henger vimpla rett ned, så det er topp skytteforhold. Det var lillesøster Øberg som vant skytedelen her tidligere. Hun er ikke med nå, så får vi se om Hanna Øberg svarer opp, og så er vi som vanlig, må vi si. Vi håper vi skal slutte å si det en gang, men vi er alltid litt spent når Marte Olsbu skal skyte liggende, som hun skal nå. Absolutt, så svinger vi inn her da på skive 2. Kjapt stilling her da. Marte tar en låg treff. Låg treff. Marte og kontra før. Øyberg skyter kjempebra. Fire nede. Og full hus på Hanna Øyberg. Ja, full hus Marte. Å, meget bra. Kuzmina bruker tid, men treffer i hvert fall. Kalkenberg bommer to ganger. Vedebom på Mäkäräinen. Magnusson en runde. Brorsson to. Ragnhild Femsteinevik en runde. Og Marte Olsbu som er oppe i... Ja, det var flott. Det var bra gjennomført av Martin der. Bra luke da, fordi de to første her drar seg mot nesten 15 sekunder, altså 13,9. Og Mäkäräinen som er nærmest er ikke noen sånn rå løper i disse flate løypene her. Magnusson her på åpne, Tekla Brun Lee på plassen bak, er da nummer 9 uten av skyting. Hun vant dette rennet, tilsvarende renn i fjor. Litt overraskende da at Tekla skulle vinne, men er bra på rulleski og en god skytter. Og Hanna Öberg da, som vi nevnte, med olympisk gull i Pyeongchang. Både herrene og damene gikk i normalprogrammet på samme dag den gangen på grunn av vind og utsettelser, og samboer Jesper Nilin holdt jo på å ta gull han også. Han sprakk på siste skyting. Søt faktisk for gull, ja, på den siste skytingen. Men Olsbu, hun vil opp og frem og ta teten her. Jobber ganske godt i friskjøytinger, bruker armene aktivt, selv om hun ikke setter stavene i asfalten. Da blir det TV-tid på fansen også til Marte Olsbu. Svenskene som forbereder seg til VM på hjemmebane i Östersund i mars er det, så de må ha sen formtopp i år, de svenske jentene. Ja, kjører det samme opplegget til OL og dropper da februarrunden i World Cup, trener hjemme da, skal ikke til USA og Canada. Det kan kanskje bli en annen inngang til det mesterskapet. De kommer jo til OL uten forventninger i det hele tatt, men etter det som skjedde i OL, Ola, så det blir et visst trøkk på de svenske, både jentene og guttene. Det blir et enormt trøkk. Det er meget tøft å ha et VM på hjemmebane. Det har skjedd mye også på mediebiten de siste årene med forskjellige nettmedier som skal ha sitt, så det blir sikkert ikke fred å få for de svenske medaljehåpene under VM i Östersund. Fine fullførte tak med armene her for Olsbu. Store, fine bevegelser, sparer krefter, flyter fint på skiene. Fine forhold fortsatt her inne da, det er helt vindstille. Anna Öberg på skive 2, da jubler vi.
Første ligserien var meget bra for Marte Olsbu. Det helt likt I stilling de to første her nå da. Ganske solid ledelse på disse to. McLean som nærmest. Og Marte bommer langt opp venstre. Øberg bommer på den andre skuddet. Kantreff høyre på Marte. Lord treff. Kantreff høyre. Øberg en runde. Og Lord treff. En runde også på Olsbu. De følger hverandre, men nå de muligheten til å ta inn på her. Runden ikke så veldig lang. For å si det forsiktig, det en rundkjøring. Steinevik med eget godt I gang. Jenta fra Haalandsdalen har fire nede og skyter fullt. Det bra det. To på Kajsa Mekkerein her. Kostmina fikk en runde. Falkenberg to nye runder. Klarer ikke å følge opp den fine kvalifiseringen hun hadde her da. Fremstenevik nærmere nå. Der Olsby hadde jo 13,9 sekunder ned til fremste utfordrer etter første skyting. Kosmina ut på fjerdeplass her da. Får gå alene der, så da trenger du ikke være så bekymret. Og så følger Beskaud og Bressas, de to franske jentene deretter. Anna Magnusson på sjuende. Kajsa Mekkerein på åttende. Linn Persson, ja dere ser det, på tiendeplass. Falkenberg nede på ellevte. Inge Kristiansen, herretreneren på plass her, og som sagt, det mange som står med reservestaver rundt kvartalen her. Det viktig. Ja, så ser vi at Røberg litt kjappere I serien din, enn det Marte Olsbu da. De følger hverandre som skygger disse to, og nå skal Røberg få en utfordring og bryne seg på Marte Olsbu I stående. I duellskyting. Marte rask. Ja, normalt, men 3% av siste sesong helt lekt. Begge hadde 90. Begge to jo noen av verdens aller beste stående skyttere I fjor. Så vel Olsbu alt I alt litt raskere I løpet enn Øberg, skulle vi tro. Ja, ut fra snø på snø så I hvert fall det, helt klart. Olsbu jo en løper som flyter veldig fint på skia, og sånn sett kanskje skårer enda mer når snø underlaget enn asfalt som her. Kajve Femsternevik da, flott skyting så langt. 7,7 sekunder bak var hun. Ja, veldig god andre runde og god skyting. Hun var jo 15 sekunder bak etter første skyting, så hun har tatt inn nesten halvparten på I løpet av andre runde og andre skyting. Ja, holder da den avstanden ganske bra her, ser det ut som. Marte Olsbu åpner munnen og tar inn litt ekstra luft før første stående skyting. Samme fine stil, lange fine bevegelser og skal være I balanse inn her. Kommer litt mer vind her nå, så får litt vind bakifra, som kanskje kan kjenne så vidt I grepen. Det med stillers opp her da. Spennende del dette. Olympisk mester Øberg mot olympisk sølvvinner Olsbu. Rikt nok på hver sin distanse. Bom over til Marte. Ja, begge to bommer. Midt i. Lige muligheter for de bak til å melde seg på. Øberg har to bom. Og treffer. Ja, innskytning der Olsbu. En runde blir det, men det en mindre enn Øberg. Kosmina inviteres kanskje litt inn her. Bommer på det tredje skuddet da. Bressas godt I gang. Bommer på det tredje. Femsteinvik får to bom nå. Beskaud skyter bra. Fire nede. Kosmina får en runde da. Beskaud fullt hus på Beskaud. Og tok bronse på jaktstarten I OL. Viktel og toppe for. Du har vært kvaliteten ut etter tre skytinger, men luka ned viktig. Det blir 7,2. Til Beskaud, ja. Øberg på tredje nå. Kosmina like bak der på fjerdeplass. Bressas nummer fem. Sterkt felt. Ja, Kalkenberg har fått kjenne litt på konkurransepresset her, tror jeg. Tre bom nå. Ja, det en dårlig serie dessverre. Da den oppe I 7 totalt vel. Olsbu og Norge jages av Frankrike, Sverige og Slovakia her. Og når du får denne luka her, så det ikke noe grunn til å spare for mye på kreftene på denne runden. Eller må holde trøkket opp og ikke la de komme noe nærmere. Men hun en klar favoritt til å vinne dette nå, Marte Olsbu. Ja, veldig fint her også. I den bratteste bakken så går hun fin dobbeltlands opp og gjør en litt sånn lettere variant. Og da koster det ikke så mye krefter å gå med den teknikken selv I motbakken. Ja. Skal jeg love deg det blir stemning her om Olsbu. Tar dette, vi får si på hjemmebane, selv om hun fra Sørlandet, så det
Veldig mange fra Team Olsbu på plass her. Og Marte Olsbu og Tiril Eckhoff som har vært de to beste norske jentene I forrige sesong, både I OL og I verdenscupen. Tiril Eckhoff dessverre ikke til start disse dagene, så det Olsbu kanskje som må stå for en eventuell seier her. Der har Norge to virkelig toppskiskytter. La oss håpe at vi får opp et skikkelig stafettlag. Også på damesiden, det må være sesongens mål, synes du ikke det, Ola? Jo, helt klart at vi må være med og kjempe om VM, kanskje VM-gullet da I Østersund. Det burde være en fin, et fint mål. Kanskje får vi en forsmak på hva Olsbu kan utrette I vinter allerede her, for nå kan hun avgjøre. Ja. Det ganske kjapt på her. Kosmina da. Besko. Det Marte Olsbu. Siste skyting, Blikkfestival 2018. Stiller veldig bra, ser vi. Jeg legger meg ikke til. Tatt inn et par sekunder har Kosmina gjort. Startet med en liten treff midt I. Og kontreff høy. Bom venstre. Og Kosmina bommer også. Og treffer. Nei, ny bom venstre. Ny bom. Og da... Kosmina da. Og Besko. Ja. Ja. Besko skytter... Øberg skytter fullt. Ja, Øberg. Hanna Øberg skytter fullt, og Besko bommer. Skal det bli Sverige likevel? Med Hanna Øberg som går ut først. Ja, hun får en stor ledelse. Det kommer vel til å bli svensk seier det. Olsbu ut på andreplass, så vidt jeg kan bedømme. Kosmina nummer to, ja. Og så kommer... Kommer Marte. Kosmina to, unnskyld, ja. Og så det... Marte på en tredjeplass. Kosmina gikk veldig fort på den forrunden, og så blir hun truet også av Brorsan I kampen om tredjeplassen her, Marte Olsbu. Det var 2,8 sekunder opp til Kosmina og andreplass. Det bør kunne være mulig for Olsbu tross alt. Her skjedde det veldig mye. Brorsan på fjerde, BSK og femte. Anna Magnusson opp på sjette. Bressas sjunde. Femsteinevik åttendeplass, men seieren den skal vel gå til Sverige og Hanna Øberg. Da blir det... To ganger Øberg-seier I dag, da, for skytodelen ble brunnet av lillesøster. Ja. Elvira, som kanskje et like stort talent som olympiske gullvinner Hanna. Ja, det sterkt. Slår til på sist der, og har en ganske betryggende ledelse nå. Skal ikke gå på noen smell I denne løypa her. Jeg har trent veldig bra I år, og jo en meget god stånderskytte. Jeg visste jo på siste serien her nå, da. Som etter OL-gull I Pyeongchang ble oppringt av den svenske statsminister Stefan Löfven. Det var nesten surrealistisk å snakke med statsministeren rett etter mål, som hun sa. Ja. Da det jo valg I Sverige til høsten, da. Så får vi se om han fortsetter. Kosmina nærmere. Det var 7,6 sekunder. Gjør en veldig bra innsats her, Anastasia Kosmina. Hun ikke dårlig på rulleski, selv om hun frykter litt. Helt åpenbart ikke. Hun har en enorm kapasitet også der. Og så har Olsbu blitt distansert da, I kampen om tredjeplassen, faktisk. Arbes går rett bak seg. Litt sliten her på slutten, Olsbu. Ja, Mona Brorsson som tar tredjeplassen. Men da blir det to svenske på pallen, da, for det Hanna Øberg som tar dette. Øberg holder unna for Kosmina. Det faktisk bare så vidt, men det holder til seier. Imponerende siste skyting. Kosmina nummer to. Og så blir Mona Brorsson nummer tre og distanserer Olsbu. Som da blir bare, får vi si, nummer fire med det utgangspunktet hun hadde på siste stående. Det likt han å løpe I tet. Hanna Øberg, olympisk mester I Pyeongchang. Det samme var Anastasia Kosmina. Nå de nummer en og to her. Og Sverige de på stor frammarsj I skiskyting. Ja, det litt typisk svensk. De kommer hit og har lyst til å gi jern og være med å vinne litt når de først på start. De tar ikke dette bare som en trening, og Øberg viser jo hvor sterk hun kan være. Femsteinevik på åttendeplass til slutt. Hun var langt frem og yppet seg I kampen om pallplass her. Og fjorårsvinner Tekla Brundli kom aldri med I kampen om en ny seier. Nummer 10 I dag, men slo Kajsa Mäkeräinen, som ikke har hatt noen voldsom... Gode resultater her, må vi si. Heller ikke Lysebåten opp. Veldig skuffende. Hun har jo vært med å slåss om seieren I Lysebåten før, og I går var hun totalt utklasset. Og har hatt en dårlig dag I dag, Ola. Da det bare Emilie Ågheim Kalkenberg som ikke har gått over mål, og hun vel på vei, men hun har altså fått 10 runder I dag. Men Øberg tok seieren. Marte Olsbu har akkurat gitt en gratulasjonskrem til Hanna Øberg. Gratulerer med seieren. Det familiens dag her I Sandnes I dag. Ja, det verker som det. Det jätteroligt. Hvordan opplever du dagens fellesart? Det er tuffere enn man tror det her. Framfor alt inne på skjutvallen.
Jag hade lite problem på första stående. Men jag är jättenöjd att jag fick